Kan du gjenta kanskje en av de første tingene du lærte å si på norsk. Men visste du at dette faktisk ikke spesielt vanlig å si på norsk? Jeg skal snart lære deg noe som veldig mye bedre å bruke, og nei, det ikke «Hva sa du?» eller «Hæ?» Bare vent. Det du skal lære i denne filmen en liten hemmelighet alle nordmenn gjør, men som ingen snakker om. Det flere ting som ikke bra med «kan du gjenta». For det første det egentlig en veldig uvanlig ting å si. For å være ærlig så tror jeg aldri jeg har hørt en nordmann si «kan du gjenta». Da det vanligere å si «hva sa du?» eller bare «hæ». Men problemet går egentlig litt dypere enn det. Se her, for eksempel. Jeg spiste hamburger til middag i går. Kan du gjenta? Stopp litt her. Det som skjer her, hvis du heldig, at den andre personen gjentar hele setningen, kanskje litt sakte. Jeg spiste smashburger til middag i går. Eller i verste fall så bytter de til engelsk, og da har du egentlig tapt. Problemet her var egentlig at du ikke forsto dette ene ordet, men når du sier «kan du gjenta», så tror den andre at du ikke forsto noe som helst. De tror kanskje at du dårlig i norsk, selv om du egentlig kan ganske mye, og da gjentar de alt, kanskje til og med på engelsk. Dette tar lang tid, og det gjør kommunikasjonen vanskeligere enn nødvendig. Så det du må lære deg å bare bestille den delen av setninga som du ikke hørte eller forsto. Nordmenn gjør som regel bare sånn her. Jeg spiste smashburger til middag i går. Du spiste smashburger. Jeg har problemer med frunken på bilen min. Frunken på bilen min, du vet, den lille bagasjeluka foran. Tonefallet du bruker veldig viktig. Og det skal jeg forklare senere, men la oss først bli enige om prinsippet her. Det grunnleggende prinsippet at du bare gjentar den siste delen før det ordet du ikke hørte eller skjønte. Ofte bare ett eller to ord. Jeg tror vi må bruke ozonmaskin for å få bort lukta her. Bruke en ozonmaskin. Det en type maskin som kan fjerne lukt. Nå viser du at du forsto nesten alt. Det var bare denne ene bittelille delen her du ikke skjønte. Det dette du må begynne å gjøre etter hvert som du blir bedre i norsk. Da unngår du at folk snakker til deg som om du ikke forstår noe som helst, eller at de skifter til engelsk. Husk bare at når du sier «bruke en», så må du ikke spørre. Du må ikke si «bruke en», med stigende tonefall, for da tenker den andre at du lurer på om du skal bruke en, eller kjøpe en, eller låne en. Så ikke «bruke en», men «bruke en». Du må bare forlenge det siste ordet på en monoton måte og invitere den andre til å fylle inn det som mangler. Vi må beise huset neste år. Dere må beise huset. Her forlenger jeg bare ordet må og inviterer den andre til å avslutte frasen. Legg merke til at vi må ble dere må. Og i ja-nei-spørsmål som du ikke forstår, så kan du si om. Har du sett Blevin live før? Om. Eller om jeg har. Det du sier her egentlig du lurer på om jeg har. Og hvis du trenger å lære flere ting som gjør at du høres mer norsk ut, så må du gjerne se denne filmen her. Her deler jeg 3 norske fraser som alle nordmenn bruker. Dette ting du kan si for å imponere de norske vennene
og kollegaene dine.